Velkommen til Eikeland og Kleiven. Vi tenkte vi skulle ta for oss justisministeren og Anders Anundsen og hans forslag om at alle flyselskap som flyr på norske flyplasser må oppgi sine passasjerlister til myndighetene. EU vedtok dette nylig, og i disse terrortider, Kjell Ola, er det egentlig et problem? Ja, det er jo ikke bare navnet på passasjerer de må oppgi, men også kreditkortinformasjon og en del annen personalia. Det som er utrolig bra med dette er at man viser at man tar flysikkerheten på alvor. Og flysikkerhet i dag, det er noe som er totalt undervurdert. Siden 9/11 så har man fjernet dette med offentlige passasjerlister som myndighetene har tilgang på. Og man kan fly identitetløs innen Schengen. Det er et kjempeproblem for sikkerheten. Du har flytt som Donald Duck. Jeg kunne fløyt som Ola Eikeland også, eller som Mulla Krekar. Nei, du ser likheten. Men når det først er som det er, så er det slik at man kan faktisk reise som Donald Duck eller som andre tegneseriefigurer, og det er jo skremmende. Vi vet godt at hvis Donald Duck kommer for sent til gate 42, så er ikke det noe vi har lyst til å rope opp over callingen. Og vi vet også at hvis Donald Duck er på et fly som styrter, så er nærmeste pårørende Ole Dole Doffen og Dolly. Og da er det jo ikke akkurat tillitsvekkende at det er slik det er. Men det å da få på plass passasjerlister som innrapporteres til myndighetene er det beste som har skjedd, og også kunne få opp hvordan de er finansiert eller betalt reisen. For det er å sikre seg mot terror. Men uansett, i dagens samfunn, altså det finnes jo kamera all over the place. Altså her på Sjøormen, hvor vi er nå, så er det 80 kameraer som overvåker oss. Og så har vi egentlig noe sånn, kan vi gjemme oss bort nå? Har det noe å si? Altså det er jo uansett, så har vi egentlig ikke noe personvern i dag. Jeg vil heller ha ett kamera for mye enn en måltekst for mye. Og det er enda lang vei til det overvåkningssamfunnet som man ser i for eksempel Russland eller USA. I Norge så er ting relativt nøkternt, og vi har godt av å få et tryggere land med bedre rammer for de som ønsker å sikre din og min trygghet. Ja, så med andre ord, det er bare å vedta dette forslaget. Jeg synes at hele forslaget fortjener en applaus, og ikke bare det, men en trampeklapp også. Vi kan jo begynne her, Ole. That's it. Følg med på Eikeland og Kleivens YouTube-kanal. Følg oss på nett, og abonner på kanalen vår, så ses vi snart igjen. Livet herlig.